Hei, jeg heter Jenny. Og jeg heter Maren, og vi er forskningsgenier på Borregaard. Som en del av geniprogrammet så fikk vi muligheten til å tilbringe 3 måneder på forskning og utvikling i Rothschild, Wisconsin. Her har vi blant annet jobbet med et spennende lignin-prosjekt. Oppholdet i Rothschild har ikke bare vært jobbrelatert, vi har også fått mulighet til å reise litt rundt omkring i nærområdet. Vi tok en 12-timers kjøretur til South Dakota, der vi fikk sett både Mount Rushmore, Badlands, Black Hills, Bison og præriehunder. Dessverre så har tida gått veldig fort mens vi har vært her, og nå har vi bare noen uker igjen. Den siste tida det skal vi bruke på å ferdigstille og rapportere arbeidet her, og i neste uke så skal vi på Borregaards salgskonferanse i Florida, der vi skal presentere for kollegaene våre, før til slutt at vi reiser hjem og skal jobbe med prosessforbedringer i fabrikken.